vikinger, det er kult. Jeg synes i hvert fall det. Det er veldig stilig forhåndshistorie vi har i Norge. Vikinger er jo kjent for å ha horn på hjelm og ikke horn på hjelm. Her har de ikke horn på hjelm, så historisk korrekt foreløpig. Men det er ikke Fire and Axe vi skal gå igjennom nå. Det er et veldig bra spill i seg selv, det er Viking-saga, men det er ikke i print lenger. Så denne gangen så hopper vi over det, så tar vi et annet spill, Vikings. Nei, det har jeg allerede gjort i episode 1 av Brettspill med Takras. Litt annen stil da, men dette er et bra spill, det har holdt sin stand innen da. Så hvis det ikke er Fire and Axe eller Vikings jeg skal snakke om, hva er det jeg snakker om? Asgard's Chosen fra Mayfair Games. Enda et spill om vikinger. Og når det er vikinger, da er jeg interessert med en gang. Og det er kul for å se igjen. Lo and behold. Og det er opp fra en spiller og opp. Oi, er det god opp? Nei, ikke helt. Vi sjekker ut Asgard's Chosen. Her er for tre spillere. Her har du kartet, her har du heltene dine, du har hundkjønn og du har hannkjønn. Så, sånn ut. Og så har du en spiller der, du har en trekkepunke senere, og så har du The Tish, og du har The Burrows. En spiller her, og en spiller der. Og så har du kartet bygd opp av disse her brikkene her da. Litt spesielle former på det, ser du. Og alle er unike, med et sånn litt symbol på seg, som viser hvilken type kamparena det er. Deckbuildingen er noe jeg har vært borti før, for eksempel med Ascension. Der har du en kortstokk til å begynne med, og så kjøper du nye kort, og de havner inne i din kortstokk. Og etter hvert som du bruker kort, så må du ta de gamle kortene du har brukt, stokke de sammen med de nye kortene du har kjøpt underveis. Og da har du fått nye kort som du resirkulerer og bruker i kortstokken din. På den måten der så øker kortbunken din, og du får sterkere kort etter hvert som spillet går. Og det er en del av grensen til spillet her. Du kjøper kort ifra The Barrows, nei for, hva heter det for noe? The Stitch, et eller annet sånt. Og de havner da i din kortbunke etter hvert. Men spillet handler om å tilfredsstille guder. Du har masse guder her som Thor og Balder og Heimdallr og skal vi si, Sif, Tyr og Frigg og Odin og Hel. Veldig mange guder fra den nordrønne mytologien. Og du kan da prøve å tilfredsstille dem. Og alle krever et eller annet offer. Men det er jo ikke bare deckbuilding. Du har det brettet her, og det er veldig, veldig viktig med tanke på hvilke kort du får lov til å kjøpe, og hvilke kort du kan bruke, og hvilke kort du bør bruke. Ikke minst hvilke områder du har, om du har luft eller vann, for det er også noe med tilfredsstillelse å gjøre, men også bonuser som du kan få underveis med pluss i angrep i de kampområdene der. Så det er en del jeg tenker på, altså. Du har alle områdene, du har to helter og masse helter, for motspilleren dine, for du er nødt til å gå i angrep en eller annen gang. Det er alt for trangt her til å ikke gjøre det. Og det er ikke noe hensikt til å ikke angrepe heller, for det er da du oppnår muligheten for å tilfredsstille gudene. Så etter hvert som spillet går, så har vi fått igjen den bunken her, med de kortene som finnes å kjøpe. Og så kommer vi til den bunken nummer 2, som har en oppgradert versjon av alle disse kortene. Og det gjør enda sterkere da. Så hvis du får kjøpt de, så har du enda sterkere bunke her. Så det er først man til å tilfredsstille så mange guder, og så er spillet ferdig. Du ser, landet her har enten vind eller vannsymbol, og det har veldig mye å si med hvilke kort du kan kjøpe, og hvilke kort du kan bruke. Altså, disse her gir deg pluss i kamp i vannområder. I tillegg så ser du her hvilke kort som tilhører. Det her er vann, og det her er vind. Det er de to elementene som finnes. Så for å tilfredsstille guden da, for eksempel Balder, så for å tilfredsstille han, så må begge heltene dine være slakta ned, altså sånn. De må være utslått for en runde, og da får du det tilfredsstilt alt. Det har jeg allerede gjort med gullspiller, ser du. Det har markert der. Thor, da må du bekjempe en forsvarende helt, så hvis han hadde gått, alt det vi kjemper her, sånn da. Hvis han hadde gått inn dit og bekjempet han, så hadde han klart å tilfredsstille den guden. Ja, sånn funker det. Og guden har også en fordel som du kan bruke i stedet for å tilfredsstille dem. Men da kan du ikke gjøre det. Du kan ikke gjøre begge deler.
Og noen kan brukes i kamp, og noen kan ikke brukes i kamp. Noen kan brukes senere i spillet. Og derfor er det utrolig greit at vi har denne handouten her som sier hvordan spillet går. Med ikonen, gudfasen, se her, da har du ikoner som viser hvilken fase det kan spilles i. Gudfasen, du har charm phase, kampanjefasen hvor du flytter en helt og så en annen helt etterpå. Kan du kjøpe nye kort herfra i det tisj. Og så er det refresh da, altså du har helten reist seg opp og diverse. Og på andre siden av denne natten her, så har du alt du trenger å vite om kamp. Og det er jo en del å sette seg inn i, men det er veldig greit å bare følge instruksjonen her. Jeg skal ha Chosen, det er jo et vikingspill, men ingen av de spillene jeg viste i sted, de kan sammenlignes i det hele tatt, fordi de er så forskjellige. Det er Vikings, det første jeg viste, der skal du utforske øy, du skal auksjonere om hvilke brikker og vikinger du får tak i, og det er ingen krigen der antenne for å svare disse brikkerne som kommer bort, eller piraterne. I Fire and Axe så skal du ut på et kart, du skal utforske og handle med varer, det er det viktigste, varehandel. Og så kan du senere da plyndre disse byene, men det viktigste er å utforske det kartet her, og så plassere sine kolonier rundt omkring, handelskolonier. Helt annerledes spill. Og så har du dette da, hvor du har deckbuilding, og du har områdekontroll, og du har eventyr hvor du går rundt og utforsker der også, men du skaffer deg flere helter, eller flere dyr og skapninger for å hjelpe deg i kampen. Men det er litt tematisk sånn sett, hvis du har lyst til å ha noen fra Myra, så må du gå til Myra. Du må vel ha et område, en kontroll på Myra, så går du og leter etter nye rekrutter, og så kommer de til deg, så får du det med senere. Sånn. Veldig fint sånn sett. Og så har du noen av disse skapningene som ikke kan slåss i noen steder, for eksempel så kan ikke disse vanndyrene slåss på fjell og motsatt. Det er greit nok, for fjell og vann det er jo helt forskjellige ting, og forskjellige høyde og alt det der, så helt logisk. Men komponentene til Mayfair for tida, de har virkelig skuffet meg. Det er riktig nok funksjonelt, det er det, men av og til kan være vanskelig å se likheten mellom de her og et sånt kort. Altså det grønne der, det er det samme som det grønne der. Og så har jeg ikke noen flere framarbeid nå. Men det er ikke helt like, det er det ikke. Og det er, jeg kunne laget bedre grafikk enn de her, altså. Det ser ikke ut. Ikke til å være til Mayfair-spill, altså det er et stort firma, altså jeg har visse forventninger til det. Men kortene som følger med, de er utrolig fine, det skal jeg ha. Jeg føler spillet her prøver å være litt Mage Knight. I Mage Knight så har du også denne deckbuildingen, du må skaffe nye kort som du får senere i bruk, og så har du helt som flytter rundt på brettet. Og der funker spillet veldig bra, det er skikkelig tight, og vakke kort, og mange måter å gjøre ting på med disse kristallene som du kan sende rundt omkring. Og du kan hyre nye folk til å hjelpe deg i kampen videre. Så det er et kjempebra spill. Og dette har noe av det samme. Du skal flette rundt med heltene dine, du skal bygge opp større styrker, og du skal tilfredsstille guder da, det er jo det nye elementet her. Men det gjøres litt halvt, synes jeg. Det er tungvint å få flyten i spillet, det er vanskelig å forklare spillet til nye spillere. Det er litt vanskelig å forstå flyten i spillet, selv om du har en fin handout. Så jeg sliter litt med å anbefale dette her, i og med at jeg har spilt Mage Knight før. Men hvis du har lyst til å spille et eventyrspill da, som dette her, men ikke har lyst til å gå inn i dybden sånn som Mage Knight, for Mage Knight har jo faktisk, hva jeg hadde da, 60 sider med regler. Dette har jo 20, ferdig. Så det er jo alldeles mye enklere å komme seg gjennom regelheftet på et spill her. I tillegg så har du regel for solospilling. Det er litt mer sånn tilfeldigheter, så må du komme til en viss... Du må klare å tilfredsstille så mange guder da også, før tida renner ut. Og da er det vel nettopp bunker tom. Så det er litt sånn spesielt det også, og det har du også i Mage Knight, en solo-måte å spille på. Men det er ikke noen deadline, det er bare å komme høyt som mulig på scoren. Men, ja, Asgard's Chosen, det er vanskelig, og vanskelig også egentlig anbefale ordentlig, men... Det er et all right spill, det er det, men det er litt tungt å sette seg inn i det, forklare, og ja, komponentene kunne vært litt oppgradert, men det er et veldig funksjonelt spill, det er det. Ok, det var det for denne gang i Brettspill med Takas. Jeg håper du har kost deg og sett videoen her, og håper du får en idé om du har lyst eller ikke har lyst på det spillet. Så da ses vi igjen i neste episode, så takk for nå.